Hei og velkommen til RBK Fan TV. Det er på tide for aller siste gang i 2019 å preview en Rosenborg-kamp. Og denne gangen skal vi preview PSV mot Rosenborg, den aller siste gruppespillkampen i Europa League. Så, sesongen er så godt som over. For min del så føles det ut som at sesongen har vært over helt siden etter Molde, for å være helt ærlig. Etter Molde så tenkte jeg, ok, nå kan vi bare stoppe sesongen ferdig, trenger ikke noe mer. For det hadde vært et perfekt punktum på sesongen, men det ble jo en veldig god kamp sist mot Ranheim. Rosenborg vinner da 3-2, et odd som ble knust 4-1 av Haugesund, og dermed så fikk Rosenborg Europa League for neste sesong, som er utrolig viktig, både økonomisk og sportslig. Så det var selvfølgelig veldig bra. Men sesongen er så godt som over, og i Europa League så er i hvert fall sesongen over. Ingen av de her to lagene har mulighet til å gå videre. Hvis vi ser på tabellen, så har PSV Eindhoven 7 poeng. De har for så vidt mulighet til å gå videre hvis Sporting slår LASK Linz, og PSV knuser Rosenborg. Det kan fort skje, det vet vi ikke, men jeg vet ikke hvorfor jeg har en sånn følelse på meg at her tar Rosenborg poeng. Det er sånn som vi gjorde i fjor mot Leipzig, da tok vi poeng i siste gruppespillkampen, som ble vårt eneste poeng i gruppespillet i fjor. Og hvis vi kunne ha vunnet den kampen her, så hadde det vært helt fantastisk. Så ja, ingen av lagene kan gå videre, PSV kan gå videre, men da må de kjøre over Rosenborg, og Sporting må også vinne stort mot østerrikske LASK Linz. Så jeg tror ikke det kommer til å skje, for å være helt ærlig. Får Zakariassen spill i denne kampen? Vet den nye spilleren til Rosenborg som signert for et par dager siden, Kristoffer Zakariassen fra Sarpsborg, 25 år, kommer fra Sarpsborg, er i sin beste del av karrieren sin akkurat nå. Han er i sitt prime, som de sier på engelsk. 29 kamper i årets Eliteserie, 6 mål, 2 assist. Det kunne vært litt mer mål for all del, men det er ikke det en midtbanespillers jobb er, å score mål. Hans jobb er å dominere midtbanen, og det gjør han Zakariassen så til de grader. Han jobber utrolig hardt på midtbanen, box-to-box-spiller. Fantastisk signering av Rosenborg, og det at vi landet den signeringen her så tidlig, utrolig bra. Det viser at Rosenborg er med, er absolutt med til neste år. Hva har det her å si for noen av de andre midtbanespillerne i Rosenborg? Det skal vi snakke om i neste video. Men jeg tror det kan bety slutten på noen av de andre midtbanespillerne i Rosenborg. Zakariassen, uten tvil den beste spilleren til Sarpsborg når Sarpsborg var i nettopp Europa League forrige sesong, Europa League 2018. Da Sarpsborg spilte et veldig bra gruppespill, endte jo med siste plass til slutt, men det var veldig bra og fikk seier mot Genk, var det vel, eller noe sånt her. Og Zakariassen var uten tvil deres beste spiller, så jeg har stor tro på at Zakariassen kan bli en hit i Rosenborg, absolutt. Mikke Dorsin, ny sportssjef i Rosenborg, jeg tenkte jeg må bare nevne det her nå i dette previewet. Fantastisk av Rosenborg å klare å lande Dorsin som sportssjef i Rosenborg, eller ja, hva er det de kaller det da? Sportslig leder, så klart. Mikke Dorsin, ny sportslige leder i Rosenborg, tar over etter Stig Ingebjørneby. Stig Ingebjørneby var i Rosenborg i 5 år, bygde opp Rosenborg på nytt, men det var på tide at han gikk av, og Dorsin inn. Fantastisk av Rosenborg. Jeg vet ikke med dere, men jeg er allerede mye mer positiv inn mot neste sesong. Vi har landet Zakariassen, og vi har landet Dorsin som ny sportslige leder i Rosenborg. Dette ser utrolig bra ut, og vi har Zakariassen allerede, Dorsin allerede. Jeg tror det kan bli mange signeringer i vinter, og det har jeg jo etterlyst så mange ganger i denne sesongen her. Vi har en stor jobb foran oss i vinter, og vi har begynt veldig bra. Så vi må bare fortsette sånn her nå, og så får vi se hvordan det blir inn mot neste sesong. Snakk litt om PSV da, i de siste kampene deres i Nederland. De vant sist, tror jeg.
Ja, 5-0 seier sist på lørdag denne helga her. Fortuna Sittard, jeg sier sikkert det helt feil, men uansett, 5-0 seier, 1-1 mot FC Emmen. De tapt 4-0 mot Sporting i siste kamp i Europa League. Og så vant de 2-1 mot Herenfin. og de tapt faktisk 4-0 mot AZ Alkmaar på hjemmebane, så det er interessant. 1-1 hjemme mot Ajax, det er jo veldig bra. Så ja, de har en god del gode resultater, PSV, men jeg tror at Rosenborg kan få minst ett poeng i denne kampen her, og jeg håper det. Det har vært et veldig fint punktum på denne sesongen her, som har vært litt opp og ned, det vet vi alle. Men ja, kanskje vi klarer å få en seier ut av det til og med, men jeg håper Erik Hornland er tøff i kampen her, og bare sender ut på masse unge gutter, sender ut på de spillere som kanskje ikke har fått spilt så mye denne sesongen. Det er siste kampen, bare send ut på det du har av, jeg vet ikke helt, gode spillere og unge spillere, og så får vi se hvordan det går, rett og slett. Jeg ville i hvert fall gjort det. Jeg ville vært veldig tøff. Start Hagseth, start Botheim, start Seid, start Jonsen, ikke sant? Start alle de unge spillere. Start Valsvik, Reginiusen, Hansen, ikke sant? Bare kjør på alle de spillere som fansen vil se. Og så får vi se hvordan det går. Det har vært utrolig artig hvis Rosenborg hadde klart å nikke et 1-0 resultat i kampen her. Altså seier til Rosenborg 1-0. Så jeg satser herfor på det. Min prediction for kampen, 1-0 Rosenborg. Hva tror du? Skriv det i kommentarfeltet. Så yes, det her var siste previewet for Rosenborg i 2019. Det har vært en lang sesong. Det har vært en veldig lang sesong. Som sagt, Det har føltes ut som sesongen har vært over lenge. De siste kampene har vært litt rare. Det har vært litt det har vært lite engasjement rundt Rosenborg, lite folk på Lerkendal, og Rosenborg har ikke spilt så bra, og det har vært rart. Så jeg gleder meg til neste sesong. Jeg gleder meg til å få en ny start, begynne på nytt, få et nytt Rosenborg, nye spillere inn. Dorsin som sportslig leder, allerede har vi signert Zakariasen. Åh, jeg gleder meg allerede. Jeg er mye mer positiv allerede inn mot neste sesong, så det er fantastisk, Rosenborg. Så yes, hva tror dere i eller skriv deres prediction i kommentarfeltet. Og så yes, så snakkes vi i neste video. Det blir en til video i år, og det blir den aller siste RBK Fan TV videoen for 2019, så følg med, få med dere den. Da skal jeg gå litt igjennom hva jeg synes om denne sesongen her, hva mine tanker er inn mot neste sesong og alt sånt der, så se opp for den, se opp for den, ja. Uansett, vi snakkes ganske så snart. Husk forresten, og jeg blir aldri ferdig med videoen her, husk å like videoen, trykk like, det er artig å se at folk liker videoen. Husk å abonnere på RBK Fan TV hvis du ikke har gjort det ennå. Også trykk på den bjella, for da får du et varsel på mobilen din, iPaden din, PC-en din, hva noe du ser på, at RBK Fan TV har lagt ut en ny video. Så tusen takk på forhånd. Ok, da snakkes vi i neste video, som blir den aller siste for 2019.